Nordreisa er jo en fantastisk kommune å bo i. Vi har natur i verdensklasse. Vi har fjorder, fjell, vidde, midnattssol, nordlyset. Og så har vi en helt unik kultur i Nordreisa. Her har vi kvensk, samisk og norsk, som gjør at vi har et mangfoldig fellesskap i lag. Helse, det berører oss jo alle sammen. Og i Nordreisa kommune så vil vi at det skal være godt å leve gjennom alle faser i livet, fra man er barn og til alderdom. Og så er det jo sånn i samfunnet at vi blir flere eldre og færre i arbeidsfør alder. Men det er veldig viktig for oss at vi kan gi god eldreomsorg i kommunen. Mange kan bli bekymret og tenke, skal vi ikke se mennesker, men skal vi bare ha teknologi å forholde oss til? Og sånn er det ikke. Teknologi skal være et hjelpemiddel for å kunne gi gode og trygge helsetjenester. Derfor vil vi i denne filmen få se mer om det som Nordreisa kommune har satset på, velferdsteknologi. Så får dere en liten smakebit på hva det betyr for oss. Nå skal vi over til Hamnes, ei øy, hvor det bor ei eldre dame over 90 år. En av de positive tingene med å ha all denne teknologien hjemme, gjør jo at folk kan bo mye lenger hjemme, og føle seg trygg med det, og ha det greit. Den gjør jo at arbeidet er enklere, og så gjør den også at du er mer trygg på at du får varsel hvis noe skjer. Trygghetsalarmene, mange føler seg ustødig, usikker, redd for å dette og ikke få gitt beskjed til noen, og føler en veldig trygghet som gjør at de kan fortsatt være hjemme. Ja, var det bra der? Ja da. Kompen den hjelper jo til at både vi kan ha kontakt med dem og se hvordan det står til med dem. Og det samme kan jo også pårørende. Så nå er du blitt filmstjerne nå? Ja, så jeg bor jo i Tromsø, og bruker den kompen, det er kjempebra. Og jeg sier å ringe på telefonen også, du får liksom bare høre stemmen hennes, men når du har den kompen, så kan da får man sett henne. Det er liksom, jeg synes det er veldig greit. Da jeg begynte her å jobbe, så hadde vi masse nøkler som vi måtte ha med oss ut til brukere. Det har vært mange bomturer. Du har glemt faktisk å ta nøkler med, og så måtte du kjøre tilbake igjen. Det er jo en stor lettelse i hverdagen for oss som jobber i hjemmesykepleien med at vi har fått alle nøklene våre inn på telefonene. Både i forhold til at vi går ikke med et enormt ansvar med å ha andre sine nøkler med oss, det at vi kan miste dem, men også det at det er mye enklere, det sparer oss mye tid. Det er en veldig tommel opp. Jeg er kjempeenig. Ja. All velferdsteknologi er jeg veldig enig i med det vi har til nå. Og det her er noe av det beste. Men man ser jo nå når man er kommet i gang og man har fått det i drift, at det er utrolig mye å holde styr på av forskjellige løsninger, forskjellige apper som skal håndteres. Hepro Respons er jo en felles plattform for all teknologi vi bruker. Og de ansatte er utrolig flinke til å håndtere de her forskjellige løsningene. Man er nødt å få tid på arbeidsplassen til å øve, men man lærer det ikke før man begynner å bruke det. Når pårørende blir trygge på at det fungerer, og at de kanskje også på mange måter kan være med og bruke den løsningen som mor eller far får, det gjør også at når de blir tryggere, så blir også bruker tryggere. Her på sykehjemmet har vi Hepro som vi bruker. Det er et system som vi logger på telefonen på morgenen når vi kommer på jobb. Og her får vi inn alarmer fra pasientrom. Og her kan vi også kontakte våre kollegaer. Og så her ser vi får en alarm på tavla. Så kan vi også sjekke på telefon. Og denne tilstedemarkøren her, den er noe som alle også har.
Og den viser hvor den enkelte er, og den kan vi trykke på hvis vi trenger bistand eller hjelp. Pasientene har jo en tilsvarende ordning, og de har også alarmer som de har enten på handa eller rundt halsen i snor. Da. Og det er det samme. Når de trykker på denne, så får vi opp melding på telefonen. Nå har vi fått en alarm på rom 311. Jeg har tatt den rommen, som alle kan se mine initialer, at jeg har kontroll der. Verdien med nattugler er jo at pasientene får ro på natta. Vi trenger ikke å gå fysisk inn til dem. Vi kan se på telefonen at de har det bra, og at de sover. Teknologien gir oss litt bedre tid, i og med at det gir oss forutsigbarhet. Og vi er trygge på at pasientene har det greit, og vi kan bruke mer tid sammen med den enkelte. Både i stellesituasjonen og i forhold til mat og ernæring. For oss her i sykehjemmet er det jo viktig å få prøve ut de hjelpemidlene som finnes, og spesielt nå i dag med tanke på at det er ressursknapphet, og vi er nødt til å fordele de ressursene vi har på best mulig måte. Teknologien skal jo ikke ta over, men min erfaring så langt er jo det at det er med på å øke trivselen og mestringsevnen både til de ansatte, og at også beboerne etter hvert blir mer og mer trygge på bruken av det. Og det samme er også tilbakemeldinger jeg får fra pårørende, om at de er fornøyd med det vi prøver ut.